Barn er jo 10% av den norske befolkningen, men det er jo 100% av vår framtid. Så finnes det noe viktigere enn å sørge for at barn blir trygge, selvstendige og gode mennesker? Det tror jeg ikke. Lions Røde Fjær 2015 er en kjempeviktig kampanje som kan bidra til å endre holdninger og som kan hjelpe barn og unge til å ta selvstendige og gode valg for seg selv og sine omgivelser. Og det er et veldig viktig arbeid som jeg ønsker å bidra til å være med på. Støtt Lions forebyggende arbeid for barn og unge.